Hvorfor orker du å bruke hele vinterferien din på å jobbe med revy når du kunne hatt fri? Fordi musikk er det som engasjerer meg, og det at det er så stort fellesskap med revy, og du jobber da sammen med mennesker og med det som musikk for meg, og da tenker jeg at da vil jeg heller bruke ferien min på dette her enn å være på fjellet. Det er jo et favorittstempel, og jeg har jo vært og sett så revyen i fjor, og man blir jo superstoka bare, revy! Så det er jo, man kjenner jo at det er trykk på det. Så man håper jo at liksom i år skal det også være revypris.